Ну, Пьер верьте, да? Ну, на вот ее бьонь, я уже это не роя. Og der sitter sjefen bortpå, det hun gikk vidt. Det sjefen vår. Jeg født på Frøya, langt ut i havet. Vokste opp sammen med tre søsken. Vi slåss omtrent hele tiden. Jeg gikk på en bitteliten skole som heter Støland. Der gikk jeg til sjette klassen, og så begynte jeg på ungdomsskole på Sydtrøndelag. Det her da kontoret mitt. Her sitter jeg og klekker ut ideer og snakker med folk og gjør all researchen. Når jeg driver og leter, så bruker jeg nettet, telefon, det er noe det går på. Når jeg er ferdig med reportasjene, så har jeg dem her, og da må jeg lage kommentarer på dem. Da bruker jeg tidskode, og så timer jeg kommentarene, sitter jeg og skriver da med blyant, og timer kommentarene til filmen da. Som vi da tidligere har kløpt på det andre rommet. Så her jo en sak om en jente som var tvangssendt fra Libanon til Norge da hun var 8 år gammel. Og som nå da her skal tilbake til mora si. Den 90 år, tror jeg, når jeg begynte med det der, og var med til jeg var en 2-23. I løpet av den tiden så ble jeg kretsmester og norgesmester og var på landslaget og deltok i EM og skulle egentlig delta i OL i Moskva, da. Som skulle da bli det store høydepunktet, og da husker jeg på at vi var i Mexico hele vinteren. Først var vi i Spania, og så restet vi til Mexico og lov å trene og trene og trene på 2000 meters høyde. Og dagen da vi skulle reise hjem, for å da begynne å konsentrere oss om OL i Moskva, så fikk vi beskjed om at Norge skulle boykotte hele lekene. Og det var på grunn av en invasjon i noe som heter for Afghanistan, som vi den gang ikke ante hva var for noe. Så jeg husker på at vi reiste hjem, og så reiste vi til Sovjetunionen, som det heter den gangen, og deltok i noen stevner. Bare for å si at vi var uenige i at man blandet idrett og politikk. Vanligvis så er den historien jeg husker best for Tore på sporet den siste jeg jobbet med. Jeg husker godt den første saken som vi hadde på fjernsynet, der vi hadde med en jente som heter Hanne fra Trondheim, som reiste til Korea for å finne sine foreldre, for hun var adoptert til Norge. Og vi kom borti der, og vi traff både hennes biologiske mor og far, pluss to søsken. Så det var jo en fantastisk opplevelse, og grunnen til det, jeg husker det godt, det er jo for at jeg holdt kontakt med Hannes siden, og for et år eller to siden så var jeg på bryllup hennes. Det var på Ranheim. Og da gikk den norske faren på hennes side, og så gikk den koreanske faren på hennes side. Og så satt vi i salen, eller i kirka, og skrek. Det her bildet er fra Svalbard, altså oppå her, der vi var på en veldig spennende tur med en gammel mann. Hans far var ute og skulle redde en fangstmann en gang, og la ut i en liten båt og ble tatt av drivisen og endt helt oppe på nord i Svalbard. Og der lå de, og ingen redde dem, og mannen skrev dagbok helt frem til en død. Og da fortalte han om hvordan det var å stå inn der og vinke til skipene som gikk forbi og som ikke oppdaget han. Så det var en tragisk og trist historie, men folk likte å se det. Her er en gammel dame som var i Bolivia. Også en dagboksak, faktisk. Der vi førte etter hennes foreldres fotspor, som rest fra Trondheim til Bolivia for å jobbe i gruvene. Og der hun da blir gravid og skal egentlig holde seg i en by i lavlandet, men hun klarer ikke å være bort fra kanten sin, så hun færer opp i høyden, og der blir hun syk og dør. Så det er jo en ganske spesiell historie. Her setter jeg på toppen av Kilimanjaro, Afrikas høyeste fjell, 5895 meter. Det handlet om to nordmenn som møttes i Afrika, gikk opp på Kilimanjaro og ble gode venner, og så lovet de hverandre å møtes der 20 år etterpå. Problemet var at rett før det rundet 20, så brakk den ene ryggen og den andre fikk hjerneslag. Men
her min verden, og det, jeg tror det det mest rotete kontoret på huset, men det også det med mest minner. Og her det da bilder også fra folk som jeg kjenner og har vært ute på tur med. Hanne som gifta seg, der. Og her var vi en dame fra, som begynner å bli støvet da. Som vi hadde med i forrige nummer, der indianere var oppe der igjen, Torupsporet-sak. Videre bortover, det fyre, Torupsporet, alt ihop. Cook Islands, der har vært, så altså, det fullt og... Det mulig at det rotet, men det mye, mye gode og fine minner, det. Etter årene på reise.